Ah, det er nesten så det lufter røykmalt imellom, vet du. Det helt riktig. I dag så skal vi se på tre norskproduserte røykmalt. Det beste til det beste, rett og slett. Jeg skal lage malthe, så jeg skal få se fargen og få lufte litt på dem. Vi skal dermed prøve å smake litt på dem. Malthe er kanskje ikke alltid den beste for smak, men det vil gi oss en pekepinn, kanskje. Følg med hvis du lurer på hva røykmalt er. Ja, og det smaker her, og det lufter. Om det er noe mer enn røyk. Som sagt, følg med. Velkommen tilbake til Huldrevatn, og velkommen tilbake til en ølkanal her på YouTube som handler om å bygge og brygge eget. Om det helt ny her, så må du bare ikke være redd for å vurdere å abonnere. Trykke på den røde knappen, han vel kanskje der. Og trykke på tommel opp hvis dette her er noe som interesserer deg. Det vil gjøre at det er mye enklere for meg å treffe mye nye folk, og da spesielt brygge- og byggeentusiaster. Så det setter jeg pris på. I tillegg så må jeg takke patronsa mine. God støtte fra dem, og det har steget en del fra sist, så det setter jeg veldig pris på. Takk, takk. Det gir meg jo motivasjon å se at folk har lyst til å være med på det jeg driver med. Så i dag så skal vi endelig se på et prosjekt jeg har drevet med en stund. Vi skal se på røykmalt. Dette her er da maltprøvene mine. Vi skal gå herifra. Gjennom denne. Og til slutt over hit. Vi skal rett og slett se på tre typer norsk røykmalt. For det er jo et viktig poeng til det. Dette er norskprodusert røykmalt. Så det er rett og slett det finnes det, og det finnes det. Kremen til kremen. Men, jeg begynte jo denne reisen her for et par måneder. Jeg hadde masse testing, smakaing, bla bla bla. Og så endte opp med at jeg tok en øl. En røykeøl, som vår kjære venn Hamlott hadde lagd. Nå skal jeg smake Maybe Better Next Christmas 2020. Og da må jeg slags ta ordentlig verktøy å åpne med. God mørk, kom hit, Anna. Smoked strong ale på 8% ifrån Hamlott. Som sagt, den får ikke veldig mye nytte til logoen på glasset sitt akkurat nå. Så mørkt som dette her. Å nei. Dette er helt klart 2020-materiell. Og det er jo 2021, men det var veldig bra. Nydelig. Akkurat passelig røyka. Overraskende behagelig. Veldig godt jobba, Hamlott. Ølen som jeg smakte, som Hamlott hadde lagd, var norsk malt i. Altså norsk malt sin røykemalt. Denne, rett og slett. Norsk malt sin røykemalt. 10-12%, ikke overlever mye, men nok. Den smakte jo veldig godt, som du kanskje fikk med deg. Jeg var i hvert fall veldig fornøyd. Så, røykmalt. Hva er røykmalt for noe? Det er rett og slett malt som er tørke ved å fyre med ved, rett og slett. Vedtørke. Det er jo en tradisjon som har vært i Norge lenge. De har jo akkurat funnet noen bol fra en såing som er 1000 år gamle, altså vikingtida datert. Mye til grunnen er at hvis du skal tørke malt i alt nordla for Holden, så må du ha varme, for det er til lange nok sommer til at det er noe særlig. Men for vinteren så tenker jeg at det er lurt å ha en god såing til å varme maltet ditt over, slik at det faktisk tørker. Dette er slik at all malt har vært røyke, altså vedtørke, men mesteparten av historisk malt har antageligvis vært det. Vi har helt klart unntak der det er
solsteiner og slike ting som de har løgget å tørke på, tørkesteiner, på for eksempel Vestlandet. Men røykmalt er altså tørke ved bruk av ved, for eksempel en såinn, et såinnhus, sånn som du gjør i Stjørdalen. Så, jeg har tre norske røykmalt liggende. Jeg har Arne sitt, altså fra Furnes, norsk malt, røkt på oreved, gråord faktisk. Jeg har Bonsak sitt, som størrelsmalt til det Bonsak, som akkurat har kommet ut. Det er røkt på navnet, det er røkt på epler og et eller annet som heter Okser i farten. Legg navnet på det der. Og så har jeg jo det mest autentiske til alt, spør du meg. Jeg har røykmalt, altså størrelsmalt, fra Jørund Gaming, som er flerårs, altså multiple champion. Flerårsvinner på Norsk Kønnerølfestival. Han vant første og andreplass nå i fjor med dette maltet her. Altså det er Størdalsøl som er basert på dette maltet her. Og så det er jeg veldig ivrig på. Det er jeg veldig stolt av å få tak i. Og han selger det åt Gud og Værmann, så jeg trenger ikke være overdrevet stolt, men allikevel så betyr det mye. Så i dag så skal jeg se på de tre. Jeg skal se på likheter og forskjeller. Jeg skal ikke måle dem opp mot hverandre, for jeg er ganske sikker på at vi kommer til å finne ut at de er ganske vidt forskjellige og har sine bruksområder. Men jeg tenker at det er uansett viktig å fokusere på at de har noen likheter, og de har alle sine særtrekk og egenskaper som er verdt å ta med seg inn i ølen. Så, vi begynner. Ja, han bør jo helt klart brygge øl på dem hvis den skal smake på dem. Det er jo litt dårlig gjort på den måten her. Du vil i hvert fall lufte litt aromaer og få farger. Dette her er en teknikk som er kjent for å gjøre akkurat det jeg har gjort. Få farge og litt aroma. Her oppe er det 25 gram med malt som er finknust. Nesten pulverisert. Putte et kaffefilter, og så er det helt 2 dl eller 200 ml med kokende vann overalt der, så er det bare rent ut, og da blir det sånn slik som dette her. Går an å putte det i en kaffepress også. Det funker og for så vidt ganske greit. Men da vil jeg i hvert fall få noe slikt nå. I hvert fall for å se farge. Så dette er dom jeg har. Ja, vi kan bare begynne å lukte. Veldig mild røykluft på norsk malt sitt. Nesten ikke noe. Veldig mild røyksmak. Det er jo, men det er moro da, for dette er jo den Hamlott har brukt i sin. Strong smoked ale, som smaker ganske mye. Men her tror jeg du kan være ganske hard på hvor mye prosent du bruker. Fargen er jo helt klart ganske tilgivende. Så mye fargen gjør ut seg. Nå har jeg jo rørt det på glasset, så nå har det jo gått i suspensjonen at det som la seg til båten. Dårlig gjort i forhold til farge. Bonsak sin. Lufter med en gang mye mer røyk. Men ikke bålrøyk, bare behagelig et eller annet. Det var helt klart mer røyksmak, men han glir veldig fort på tunga. Det her lingrer litt, men han glir i hvert fall godt ned. Den har jeg jo erfaring med fra før. Jeg har jo laget størrelseøl på denne. Denne vet jeg lufter mye. Han har veldig sterk aroma. Da jeg tok opp påsen ifra Jørund, når jeg gikk og hentet den på butikken, hentet den på posthuset, så er det plastikkpåse som ligger rundt maltet, og så er det papp, altså et avispapir rundt,
den påsen. Og utenpå der at så det rundballplast. Og gjennom påsen så lufter jeg maltet. Og det gjør jeg jo helt klart fortsatt. Ganske mye skarpere røyksmak. Lingrer litt mer i munnen, sitter litt mer at. Og litt, sitter litt tyngre ned i svelget. Men veldig behagelig. Han lufter nesten skarpere enn den smaker. For denne har jo en tendens for litt bål. Det blir litt sånn litt bålfølelse kontra de andre. Og det noe rart, jeg ser på det her med beundring. Vi har 1000 år gammel tradisjon på toppen fra Stjørdal. Fra en Stjørdalsbrygger som prisbelønnet, holdt jeg på å si. Han i hvert fall har gjort det godt med øla sine. Og malten sin, det uten tvil om. Nederst så har vi Bonsak med konstant innovasjon og nytenkning innenfor det tradisjonelle. Og så har vi Norsk Malt, som gjør det på sin måte. Og gjør det med det hjemmelagde utstyret en får tak i, og lager og fikser selv. Og er ikke å kjimse til. Så det ikke noe rart at jeg er ivrig på å få tak i såpass mye malt, såpass mye røykmalt fra såpass mye bra folk. Så som sagt, verdt å sjekke ut. Disse to er jo kommersielle, de får du kjøpt uansett. Gjøren må du kontakte, og andre stjørdalsbryggere også må du jo kontakte. Men det går an å få tak i. Så det verdt å sjekke. Så hvis du har noen spennstige bruksområder, noen tanker, noen ideer om hvordan kan lage røykmalt om, hvordan hadde vært bra røyköl, så kommenter gjerne under. Jeg er alltid interessert i å få vite hva dere tenker, hva andre tenker. Altid morsomt med innspill, så gjør gjerne det. Ja, hvis du faktisk har klart å følge meg og komme helt til enden, så vær det gjennomført. Jeg skal lage mer røykmalt-videoer fremover. Jeg skal jo legge ut Stjørdals-øl-videoen min snart. Den er da på gebrokket engelsk. Så den er kanskje ikke noe for det norske publikum, men moro er det noe uansett. Jeg skal lage mer røykeøl fremover, enten til det ene eller andre leverandøren. Og det er jeg veldig trua på. Så er du interessert, trykk tommel opp og følg med. Frem til neste gang så får du, ja, skål.